Men hva er det du driver med på denne flishaven her? Du spør. Nei, det er ganske spennende. Vi, for andre året så lagrer vi. Vi lagrer altså nå I år 18 000 kubikk med snø. Og for å konservere snøen over sommeren, så vi nødt til å ha på flis. Vi har cirka en halv meter med flis over hele området. Og selv om det ser sånn ut på trøya at dette rakettforskning, så ikke det altså. Det ikke rakettforskning. Dette har de drevet med I alle år. Man skar is på innsjøene og kjørte til Oslo og brukte som kjøleskap. Egentlig før kjøleskapet kom, det kom jo rundt 1920. Før det så hadde de is, isblokker, lå under flis og kjøla ned matvarene på delikatesseforretningene I byen. Så det ikke noe. Det ikke rakettforskning, selv om det kan se sånn ut. Så det vi gjør nå, nå har vi slått ned 7 rør. Rundt omkring på plassen. Vi måler hver uke, fordi vi ønsker å vite hvor mye vi taper for å kunne gi folk, altså andre som har lyst til å gjøre dette her, hva skal jeg si, grunnlag for å kunne gjøre dette lokalt. For dette mulig å gjøre overalt. Beitostølen var først på å prøve dette her. Ja, det var vi, og vi vel I... Det jo ingen som har gjort det I skikkelig målestokk, de har prøvd litt I Trysil, de prøver litt på Lillehammer, men det ingen som gjør dette skikkelig. Hvor mange kubikk har du under? Ja, 18 000 kubikk, og det vil si at jeg regner med å tape rundt 20%. Det vil si at jeg taper altså 3-4 000 kubikk, da jeg 15 000 kubikk igjen. Og 15 000 kubikk nok til å lage skistadion, lage skytebane, lage 5 kilometer løype, så jeg egentlig klar, jeg. Og sesongåpningen den Altså, vi åpner skiren 22-24 november, men vi garantert at vi skal ha skiforhold på Berdalsfjellet 25. oktober. Og dette jo et regnestykke. Vi ser hvor mye vi mister. Vi vet hvor temperaturen og det klart at fremtiden kan nok være det at vi kan bruke deler av denne snøen allerede til høstferien. Legge ut, fylle på, og hva skal vi si, vente da til snøen kommer, slik at vi hele tiden har skiforhold fra høstferien og hele høsten utover. Lykke til videre, Erik. Det trenger jeg.